Verdens mektigste rom blir det kalt. FNs sikkerhetsrådssal var en gave fra Norge til FN da bygget stod ferdig i 1952. Norske kunstnere stod for design og utsmykning av salen. Rommet designet for å fremme dialog. Da bordet ble tatt i bruk i 1952 var det 11 medlemmer. I 1965 ble Sikkerhetsrådet utvidet til 15 land, som tallet på antall medlemmer i dag. Bordet formet som en hestesko, så alle medlemmene kan se hverandre. Landene sitter alfabetisk. Når nye medlemmer kommer inn ved årsskiftet, får de plass etter landets forbokstav. I 2022 sitter Norge mellom Mexico og Russland. Presidentskapet går på rundgang, og landene leder arbeidet en måned hver. Presidenten har fast plass i midten ved siden av plassen til FNs generalsekretær. Presidentskapet de eneste som har to skilt på plassen sin. Ved månedsskiftet flytter medlemmene seg et hakk til venstre. Nesten som stolleken. Denne plasseringen ble etablert allerede i 1946 og har ikke endret seg siden. Stolene rundt bordet blå. Fargen representerer fred, for det det de driver med rundt dette bordet. Stolene designet av Arneberg. På hver plass ligger den nyspissede blyanter klare sammen med en hodetelefon for å kunne høre hva folk sier på de seks FN-språkene. Fire ledige stoler står ved endene av bordet. Her sitter de som blir invitert inn til Sikkerhetsrådet for å informere om ulike situasjoner og hendelser. På de røde stolene sitter representanter fra andre FN-land når de skal observere Sikkerhetsrådet. De grønne stolene helt bakerst i rommet for presse og publikum. I januar har Norge presidentskapet. Da sitter vår FN-ambassadør Mona Juul på toppen av hesteskoen.